BAMA en av Nordens største leverandører av frukt og grønnsaker, og varene kommer fra hele verden. I enkelte land der BAMA kjøper produkter, det store utfordringer knyttet til arbeidsforhold, miljø, fattigdom og konflikter. Som stor importør og innkjøper har BAMA en betydelig kommersiell kraft, noe som gir dem en mulighet til å gjøre en forskjell der de Vi ønsker å gå inn og være med på å bidra til endringsprosesser der vi kjøper varer. Mange norske forbrukere opptatt av den israelsk-palestinske konflikten. Obama blitt kritisert for å handle med Israel. Som kjøpere så stiller vi krav til leverandørene våre. Og et av de kravene som gjelder spesielt for Israel, det at produkter som vi kjøper, de skal være produsert på land som innenfor grensene fra 67. BAMA ønsket å gi norske forbrukere en mulighet til å velge mellom israelske og palestinske produkter. Vi jo opptatt av å levere det forbrukerne ønsker. Gjerne overgå forbrukernes forventninger også, ikke det. Men noen forbrukere ønsker helt klart å ha et valg i forhold til denne betente situasjonen som i mellom israelere og palestinere. Da det vår oppgave å finne løsninger på det og gi et tilbud til forbruker. Hallo, hallo! For BAMA det naturlig å gå via sin israelske leverandør Meadrin for å få hjelp til å finne en palestinsk produsent. Samarbeidet kom i stand som følge av et krav eller en utfordring fra BAMA til Meadrin om å finne en palestinsk samarbeidspartner. When BAMA called us 3 years ago and asked us to find some cooperation with Palestinian company, first of all, I asked why? Why we need it? Meadrin nok i utgangspunktet overrasket og litt spørrende til hvordan vi tenkte. Look, for our point of view, BAMA is very important customer. And after we heard what BAMA asked us, we have a meeting, a board meeting, management meeting, and we decide that if such important customer ask us, maybe it's a good idea. Let's help him. BAMA fikk kontakt med Palestine Garden, som holder til i Jordandalen på Vestbredden. Palestine Garden produserer blant annet paprika, tomater og dadler. Hos Palestine Garden ble invitasjonen til samarbeid godt mottatt. Well, I think learning from the expertise of Meadrin, a company that had and still have a very important professional track record in this business of agricultural exports, I think that was a very important approach by them to see us and recognize us as a Palestinian exporter to Europe and mainly to Norway. So I felt really very much encouraged about this, and I felt that this is a very important approach and we have to be responsible to meet the demand. Handelssamarbeid i områder med konflikt komplisert. Varene fra Vestbredden må gjennom Israel for så skippes til Europa. Og alt som skal ut av Vestbredden må gjennom strenge sikkerhetskontroller. Men for at varene skal holdes friske, må transporten skje raskt. Partene har derfor funnet løsninger som gjør logistikken så smidig som mulig. The logistics is not so simple because it's a lot of a security process that we need to pass. We in Palestine did not have in the past the right infrastructure in order to sell our fresh produce to qualified markets in Europe. And our main target is to help this process. En annen utfordring var at de palestinske produktene ikke oppfylte BAMAs kvalitetskrav. Palestinske bønder produserer mest for lokale markeder hvor størrelse, form og farge ikke så viktig. BAMA derimot har svært høye krav til hvordan frukten og grønnsakene skal være. Når det gjelder det med kvalitet, så har vi brukt mye tid og ressurser på å hjelpe til med å vise hvordan produksjonen skal være for det norske markedet. Så våre kvalitetsansvarlige har vært nede flere ganger, vist hvordan ting skal gjøres. So we Palestinians have learned a lot from that, and it's about time to learn and to have our own economical entity to sell to Europe, including Norway. Produktene har nå en høyere kvalitet, produksjonen har økt,
og det har åpnet nye markeder for Palestine Garden. Now I think we became more and more ready to meet the demand for the qualified markets, and I think we are becoming more and more recognized as Palestinian agriculture exporters to Europe based on responsibility, accountability and definitely professionalism when it comes to safety and the quality of our work. I dag selger BAMA varer fra de palestinske områdene for 10 millioner i året. Det er ikke snakk om et stort kvantum, men målet er at volumet etter hvert skal øke. Foreløpig tjener ikke BAMA mye penger på den palestinske importen, men jobber langsiktig for å styrke det palestinske jordbruket. Trepartssamarbeidet har så langt vært vellykket, og alle har tro på at handel bidrar positivt til den vanskelige situasjonen. I think that trade between Palestinian companies and Israeli companies will provide good atmosphere to the area. By people working together and feeling that they have equal rights of relationship, it makes it happen to pave the way for stability, for prosperity, and we see it happening. If the both sides have something to lose, so they try harder to do something not to lose. The economic growth in Palestine will definitely be a message for the peace process. Det å produsere på fruktbar jord, få solgt varene sine, det er med på å kunne gi et samfunn et livsgrunnlag. Og handel kan vi være med til å stimulere ved at vi gir produsentene, bøndene, planer som de kan produsere etter og selge etter. Og på denne måten så tror vi på de små stedene, de knappenålshodene vi er rundt omkring i verden, kan bidra litt til en forskjell.